Det synges. Du, jeg har tenkt å ta en låt som jeg aldri har gjort før. Jeg er ikke for alt for høye forhåpninger. Slapp helt ut av. Nei, jeg hadde tenkt å ta en Hyllest Arne Grete Preus. Og men jeg har også noen kamerater som har veldig lyst til å være med. Ta de godt imot. Espen Lind, Alejandro Fuentes og Askel Hå. All right. Skal vi gi det et forsøk? Ok. Espen Lind, alle andre fantes, Askel Holm, mine damer og herrer.